Ok, vi må finne mer sånn crystals-greier. Hva var det heter? Crystal... Et eller annet. Ja, det var noe sånt. Var det Energy Crystals? Nei, det Energy Crystals? Nei, jeg tror ikke det. Nei, det var her vi kom fra. Det er noe sånn for FTB-trekket, det. Energy Crystals. Ja, du har spilt for mye Feed the Beast. Ja, jeg har spilt litt tekket før det igjen nå, så det er bare det. Skal vi opp her, eller skal vi videre? Var det alltid til høyre vi så, etter at vi gikk til venstre første... Jeg tror det. Ja, det var noe sånn. Ja, alltid til høyre. Ok. Furnace. Hæ? Er det kull i dem her? Har du noe bring? Jeg har et wooden sword jeg kan brenne, tror jeg. Jeg har to. Jeg har toy sword. Brenn papir, kanskje? Går det an? Det har jeg aldri prøvd. Skal sjekke om det er kull i noen andre. En nugget. Jamen, jeg vil ha kull. Ok. Det er jo artig. Skal vi se, gikk det an å brenne papir? Nei. Det funker kanskje med tresverd da. Ja, det funker. Men jeg tror ikke det er nok, så jeg må sikkert brenne begge. Det er jo litt dumt da, men... Jo, det er nok. Det er nok. Yes! Haha, bacon! Nystekt bacon! Det er nice. Han biffa da. Vann i munnen. Skal vi se, jeg må rydde litt i inventoryen min her. Det var så uvant med den texture packen her. Jeg har fått glass bottles, så hvis vi trenger det til noe, så ja, må du bare brøle ut. Glass bottles, ja. Kanskje vi skal lage noen potions etter hvert. Se her! Jeg lagde nettopp en... nei. Jeg trodde jeg hadde lagt noe her nå. Ok. Ja, jeg har liksom lagt trapper, ser du? Kjenner oss opp på dem, tror jeg. Nei. Hvis du gir meg sånn fot, sånn push, opp. Ja, en sånn legge opp. Ja. Kom igjen. Nei, det går ikke. Ok, men der er dør her. Oi, kommer vi ut igjen. Ok. Ja, her var det ikke noe mye. Det var alt, liksom. Unnskyld, det er noe... Nei, det er ingen gjemte kiste her, eller. Det er noe nede på der, da. Selv om pipa som ryker og greier. Der er noe kiste nede på. Jeg vet ikke om vi skal prøve å komme oss ned dit. Ja, vi kommer vel der til kvart, tenker jeg. Gjør opp. Ok, men da springer vi videre. Ja, nå må jeg sjekke at vi ikke misser noe. Hei, ta så tur med tulla. Hei, jeg kan ikke gå sånn. Ok. Det er jo biffen som er godt. Hvis det alltid er høyre, så skal vi vel opp her først da? Ja, vi skal være det. Ja. Ja, men det var jo rett frem egentlig nå da, men ja. Førnes her også jo. Jeg bare sjekker alle, jeg for jeg vet aldri. Kull, men vi kan ikke... Ah, gold nugget, bone og papir. Nice. Det er jern. Ok, altså... Nå kan jeg ikke knuse blokka. Vi skulle jo... finne fem sånne crystals, var ikke det? Fem crystals. Ja, og vi har fire. Nei, det har vi ikke, bare en. Men så fant jeg sand nettopp. Da går det jo an å lage en crystal. Kanskje. Ja. Kan jo faktisk det. Men vi har ingenting å brenne. Jo, jeg har et sverd, men jeg tror ikke det er nok på blokker. Jeg tror det er nok uansett. Ok, vi får vente litt. Vi får se hvor mye vi finner. Rett og slett. Jeg vil tro de ligger rundt på kartet da. Ja. Mest sannsynlig. Siden de har sin spesielt navn. Skal vi ned her også? Ja. Så sjekker jeg her først da. Ja, ok. Hva skjedde med høyre da? Ja, men... Jo, vi går til høyre først. Det ser ut som et helt eget bygde der. Hallo? Nå har vi kommet ned der som vi så. Ja, det var bra vi gikk til høyre da. Gold nuggets og torches, stick.
Cobweb. Du fant to stein, så det betyr at vi kan lage et steinsverd til. Mhm. Hva hadde vi lov til å crafte da? Nei, vi har ikke lov til det. Stemmer det? Ja, men åh. Det var bare si det, for å friste oss det da. Friste oss til å jukse. For meg. Nei, det var en... Jeg trodde det stod crafting table under her, men jeg så ikke siden her. Ser du? Vi gjorde det lurt i å gå her først. Ha! Du fant to stein som vi ikke kunne bruke. Du fant vel litt mer, du? Ja, jeg fant golden nuggets og sånt, så det var supert. Det er nice. Ok. Oi, her går det trappen ned. Oh, her er det skilter og sånn. Oh. Hei, vent litt. Har ikke vi vært her før? Nei. Nei. Ok, conversion crystals, you say. I might be persuaded, jeg vet ikke hvordan du uttaler seg, to provide them to you. There is just a small matter of the raw materials I need to create them. Hva står det? The crane carrying the last delivery broke. If you go down there and get them for me, we'll talk. Ok, så da skal vi ned en eller annen plass her, ja. Skal vi ned utenfor her da, eller skal vi inn? Nei, det er oppover, så det kan ikke være den veien. Åh, her er det trappen her. Det er trappen her, wow, den var godt gjemt. Skal bare sjekke bak her, nei, der var det ikke noe. Men i kranen, sier han, hvorfor har en kran her nede da? Hei, hvor er vi nå? Åh, vi kommer ned hit. Åh, der er kranen! Hvor er kranen? Hvor er kranen? Åh, jeg er rett frem. Ok, her er kista. Åh, to roast chicken. Nice. Men... Hva er det vi skulle gjøre med kranen nå, sa du? Nei, vi skulle finne råressursene, sånn, men... var det ikke noe sånn? Men... What? Er det noe inn her, kanskje? Åh, her er det noe. Her er det masse kista. Hvor er du? Inn her. Jeg gikk tilbake hit henne. Ah, der. Hei, Bjørn. Åh, se her, ja. Åh, det var TNT, det. Åh, wow. Fant du noe som har med... Noe som har med Crystal å gjøre? Skal vi gå opp først, og sjekke om det er flere kister opp her? Ja, ok. Jeg har ikke funnet noe... Nei, det var ingenting opp her. Men du, jeg har funnet en potet til deg, hvis du vil ha. Potet? Jeg har et kyllinglår, men ja, sånn den igjen, ja. Tusen takk, Bjørn. Jeg er greit, ja. Vær så god. Jeg blir overlevd på dem der til slutt. Bare vent. Ok, da går vi ned her. Ok, her så det litt sånn ødelagt ut. Det så ut som noe har gått i lufta, kanskje her. Ja. Det kan gå enda lenger ned. Lava. Wow. Ok, jeg vet ikke om jeg forstod questen hans helt. Ikke heller, jeg følte ikke med. Nei, altså, han hadde fått den siste leveringen av ressurser, eller hva det var, med kranen, eller et eller annet sånt. Vent litt. Hvor kom, har vi vært her ute? Nei. Ja, så de ligger ned her, ja. Fordi kranen har ikke funket. Ja. Oi, her er det sånn det... I see. Men de tar med, det er ikke noe problem. Poisonous potato. Ok, der har jeg funnet sand. Haha, nå fikk jeg meg bakt poteter. Og har vi en dialog by Lux. Oi, du er der borte du. Skal ta og lese den kjapt, jeg. Nei, det kan jeg ikke, for nå blir jeg angrepet. Ok, jeg tror vi skal rydde litt først, jeg, og så. Au! Au! Å nei! Au! Au! Bjørn! Au! Au! Det ble varmt. Det ble plutselig veldig, veldig varmt.
Ok, jeg har funnet en sand, så det er i hvert fall en krystall. Har du funnet noe, eller? Nei, jeg har bare funnet en masse sånn poisonous potato og litt mushrooms og noe rotten flesh. Mushrooms? Egentlig det. Og så fikk jeg bakt poteter, endelig. Wow! Ja. Ah, Bjørn, hjelp! Wow! En sånn megastor en. Kom an! Ikke det? Det ble flere av han. Det ble mange av han. Jeg har tatt han. Nei, det har jeg ikke. Ikke slump meg. Sånn. Og den spawner der. Ok. Yep. Skal vi inn her og så se? Ja, jeg tror det. Bort fra den. Kista. Nice. Masse mat. Eller masse. Nå har jeg en del mat, så nå må du bare brøle ut hvis du trenger noe. Pressure plate. Pass på. Vi kommer oss ikke gjennom uten å trykke på den, men... Ja, jeg må bare lese den boka, skal vi se. Ja, du fikk bok til det. Those poor magma cubes, I think they are confused. Taking the supplies wasn't right, I know. Perhaps you should talk to them. They are hiding in this cave. I'm sure you can reason with them, okay? Så det er magma cubes som har tatt supplysene? Tydeligvis. Så vi fant bare restene vi da? Ok, vet du hva? Jeg prøver. Jeg holder avstand, Torstein. Ja, ok. Jeg står tilbake. Jeg tar frem buen, så jeg kan dekke deg. Var det en blaze jeg hørte? Ok, dette her så ut som en sånn fighting-rom. Masse magma cubes. Ok. Come on! Det blir så mange av de! Ja, men de småene har en løs, tror jeg. Ok, er det det, ja? Nei, det må ikke det, nei. Ok. De er harmløse, og så slår de meg i trinne. Jeg har en til. Her er en spak. Ok. Skal vi våge å dra igjen? Ja, jeg tenkte jeg skulle hoppe litt oppover. Se her, kista. To sand og en golden nugget. Nice. Da har vi det. Her inne er det en te, tror jeg. Gud! En svær en opp forbi oss. Sånn, tok han i hvert fall, og så tar vi de småene der. Dropper de slime? Det visste ikke at det er gjort. Dropper de slime? Ja, jeg tror det var det jeg fikk. Jeg er ikke kjent med texture-packen. Nei, magma cream, ok. Magma cream, ja. Sånn, oi, jeg spawner den til. Det er kutt bare for meg, det tror jeg. Neida, så vi skal ta den med stil. Sånn! Ok. Wow. Pressure plates. Og det er en av tre. Er det noe jeg kan spise som... Nei, jeg kan vente litt. Ok. Wow. Jeg tror kanskje det er meningen at vi ikke skal tråkke på dem i stein. Jeg har en liten følelse for deg, ja. Der tråkket du på to av dem. Ok, ingenting skjedde. Er det meningen at vi skal troppe dem i tre, da? Åja. Au! Hva skjedde? Jeg så noe folk forbi, men... Ja, den skyter de tre dispensere for meg der. Ok. Jeg skal stille meg ut av veien igjen, da. Tror jeg. Sånn. Og sånn. Jeg trykker på. Nå er jeg. Au! Og så trykker jeg på igjen nå. Det var mulig, det er mulig jeg var borte igjen. Er du forbi, eller er det ikke trygt å gå ut engang? Jeg er forbi, jeg. Jeg fant masse tomme kister, det skuffer meg. Og så fant jeg en spak, jeg drar i den. Nice, der fant jeg enda masse sand. Pass på. Nei, au! Ok, nå er det mulig jeg dør. Nei. Ok, jeg må finne mat. Bacon. Ok, jeg må bare lade opp litt liv før jeg går videre. Jupp. Er det noe mer inn her? Nei. Du har tatt begge kistene i veggen der også. Ja. De var faktisk tomme. Men nå har vi fem sand da, så nå har vi egentlig det vi trenger. Men vi må ha kull hvis vi skal smelte dette her. Ja. Det kan være det var i forsyningene da.
Ja. Høpp. Oh, jeg kom borti. Din for rett. Jeg var borti. Nei, au, au. Ok, men nå springer jeg bare videre. Sånn. Et hjerte igjen. Skal vi vente litt her da, kanskje? Ja, det hadde vært fint. Se hva som er nye her. Oi. Der nede er det noe, det er jeg sikker på. Ingen kista rett ned om her. Men hva er inn den døra her da? Vi kan jo åpne den. Hvor kommer vi nå? Wow. What's this? Det her virker nesten som et lite sånn bossrum. Ja. Men... Det er en spak her. Gud! Faen, nå vil jeg lutt kista. Var det alt? Ok, hva fant du? Skull boots og to sand. To sand, ok, men da har vi nok. Nei, men jeg fant det ikke der. Og så fant jeg to golden nuggets det. Ok. Men, mangler du fortsatt kull da? Ja, jeg tror kanskje vi skal ned i her da. Jeg vil ha tippet det. Ok, da må du prøve det. Ja, men må det. Kanskje gå glipp av noe. Poenget som det er kortet. Åja, det var bare... Åh, vi kjennes ikke opp igjen. Nei, dette her var jo bare en snarvei. Ja, snarven ut igjen det. Ok. Ok. Jeg har sjekket den kisten der. Her var det jo ikke mye da. Nei, men... jeg trodde jeg gikk ut i lava. Nei, au! Du var flamme av hjernen. Au! Pass deg! En stor regn. Det kryr av de! Nå er jeg død. Beskytt meg, Torstein! Ok. Ja, hører klikkinga nå. Her går maskingeværet. Sånn. Ok, hvor langt bort over denne veien sjekker du? Jeg sjekker bare de to øynene med kista på. Ja, ok. Det ser ut som det er bare deg vi skal sjekke også. Jeg skal prøve å komme over her, da. Forsiktig nå. Nei, det var ingenting her. Nei, men... Ja, hva du så du nå? Nei, altså, jeg bare tenker... Hvis vi stopper opp litt her nå, altså... Hva har vi å smelte? Eller vent litt. Kanskje vi bare skal butte sanden mot glass hos han karen? Og hadde han muligheten til å gjøre det? Ja, kanskje. Han fyren. Hvor var det da? Det var opp stigen. Stigen er ødelagt. Wow. Hvordan kommer vi oss opp da, tror du? Jeg prøver på siden her, jeg. Ok, jeg tror kanskje... ja da. Ja, opp her, Bjørn. Kanskje, nei. Jo. Opp til høyre? Ja. Du ser der jeg er. Nei, jeg sa ikke hvor du er. Der er du! Her var et høl i veggen. Jeg ser her! Her er litt sånn hoppepusle. Ja, men åå! Ikke så dårlig på sånn. Det var ikke så vanskelig da. Det var bare sånne små... Her er det litt... ok. Skills. Ja, men Spring opp trappa og hopp, tror jeg. Ok. Det var det jeg gjorde. Høy! Ok. Nå er vi inne i veggen her, altså. Det er jo... ja, ok. Så kommer vi til stigen, ja. Ok. Sånn. Jeg la ikke merke til at den stigen var ødelagt en gang når vi gikk igjen første gang. Ikke heller. Det regner liksom ikke med det. Nei! Jeg tatt ned igjen, jeg. Og så må jeg slåss litt mot magma og greier. Skal jeg komme ned igjen? Neida.
Det går bra. Jeg har tatt de. Jeg skal sitte på stigen her. Jeg går... Sånn som flue på veggen nå, Bjørn. Ja. No pressure. Jeg sitter og ser på deg hele veien. Ja, deg pluss 30 000 andre, liksom. Ja. Ja, men jeg er faktisk her og kan si ting til deg med en gang. Ja. Det er litt verre. Ok, og så kommer det hoppet her. Ok, ok. Du må passe på å gå litt ut på den her nå, så du ikke bare treffer stigen. Der. Ja, ok. Cirka sånn. Ja. Høp! Nei, au! Ja, men... Hold inn skift når du treffer stigen. Å ja, det var lurt. Så stopper du opp, vet du. Jeg skulle kanskje sagt dette første gangen. Ja, det hadde vært greit. Tydeligvis sånt her. Har ikke du spilt custom maps før? Nei, ikke så mye. Veldig, veldig lite. Høp! Jeg begynner å få skills på jumping puzzles nå. Jeg synes jeg fortjener applaus. Du skal få applaus når du klarer å hoppe og stige igjen. Ok. Høp! Shift! Nei, jeg holdt inn i shift! Jeg holdt inn i shift! Men jeg gikk for langt for det om. Du fortsatte å holde inn fremover, da? Ja. Tyst. Høpp. Og høpp. Og høpp. Nå skal jeg gjøre alltid en go. Du. Nei, det var Star Wars. Jeg skulle til Indiana Jones, men... Høpp. Sånn skal jeg gjøre. Nice. Yay! Yay! I did it! Ok, har vi vært oppe her? Ja. Ja, vi var oppe der og kikket til deg, ja. Vet du hva? Folkens, dere som ser på nå, dere vet jeg er dårlig i jumping puzzles. Hvis jeg klarer det å hoppe her nå, trykk like, please. For dette er det første gang tror jeg har klart et jumping puzzle på første forsøk. Yes! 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 Sånn skal vi gjøre, ass. Ok, skal du ha en cookie til, kanskje? Sånn. Prøve å dele broderlig her.